Så temaene for i dag hvorfor hedge. Så hedging, det er det snakk om å styre risiko og redusere eller eventuelt fjerne risiko. Vi skal snakke litt om hvilken type risiko som er viktig her. Og så skal vi snakke om forward og futures kontrakter. Det er, på norsk kaller vi det for terminkontrakter. Og det er også risikostyringsinstrumenter. De ligner på opsjoner, men det er noen sentrale forskjeller. Vi skal diskutere de. Og så skal vi se litt på hvordan vi kan risikostyre med terminkontrakter, og hvordan vi kan risikostyre med opsjoner. Så vi kommer til å trekke inn den kunnskapen som vi lærte fra kapittel 23. Så et selskap er eksponert mot mange type risiko. Det kan være politisk risiko, det kan være konkurranse, endringer i rammebetingelser, miljø og så videre. Og så kan du ha risiko som er såkalt finansielle risiko, sånn som valutakursrisiko, renterisiko og noe vi kaller markedsrisiko. Og den fokuserer på når det gjelder finansielle opsjoner og derivater, og bruke de som risikostyringsinstrumentet, så er det snakk om å styre risikoen knyttet til valuta, rente og markedsrisiko. Så hva er markedsrisiko? Det skal se litt på noen få strakser, men vi må stille et viktig spørsmål. Hvorfor risikostyre i det hele tatt? For risikostyring er selskapet tjener egentlig ikke noe på å styre risiko. Det er ikke noe teoretisk som skal tilsi at de skal øke verdien på selskapet ved å redusere risikoen, så lenge den er systematisk. Så hedging er et nullsumspill, og selskapet kan drive med risikostyring selv, eller investorene kan også drive med risikostyring. For eksempel hvis et selskap er eksponert mot oljeprisrisiko, det er oljeselskap, så kan dette selskapet redusere den eksponeringen mot oljeprisrisiko. Det vil si at overskuddet til oljeselskapet vil fluktuere med fluktuerende oljepriser. Hvis selskapet vil at overskuddet ikke skal variere så mye med oljeprisen, så kan den bruke risikostyringsinstrumenter som opsjoner og derivater. Vi skal se litt på hvordan den kan gjøre det. Så selskapet kan gjøre dette selv. Eventuelt kan en investor gjøre det på egen hånd. Så en investor kjøper en aksje i et oljeselskap, og variasjonen på den aksjen vil være avhengig av oljeprisen. Og den investoren kan på egen hånd kjøpe opsjoner og futures og forward-kontrakter for å styre den risikoen. Så enten kan selskapet gjøre det, eller så kan investoren gjøre det. Så det er ikke sikkert selskapet trenger å i det hele tatt gjøre ting for å styre risiko, drive med risikostyring mot diverse typer risiko. Så noe viktig spørsmål er, hva er de viktigste risikoene som selskapet står overfor, og hva er de mulige konsekvensene? Så hvis noen typer risiko har veldig store konsekvenser, negative konsekvenser som kan føre til at selskapet kan gå konkurs, så vil de selvsagt prøve å styre og kontrollere de risikoene. Et annet spørsmål er om selskapet blir betalt for å ta risiko. Så vi vet jo at det er en risikopremie knyttet til risiko, noen typer risiko. Så hvis det er en risikopremie, så blir selskapet betalt for risiko. Så da er det en grunn til å ta på seg risiko, så lenge det er systematisk og en får betalt for den risikoen. Så usystematisk risiko kan være en grunn til å prøve å kvitte seg med. For den får ikke selskapet eller investorer i selskapet betalt for. Kan selskapet gjøre noe for å redusere sannsynligheten for et veldig dårlig utfall, eller begrense hva slags effekt dette utfallet har på selskapet? For eksempel at noe skjer som kan føre til selskapet går konkurs. Det ville
Det vil jeg prøve å unngå. Og et viktig spørsmål om selskapet kan bruke derivater, sånn som opsjoner eller futureskontrakter, for å styre denne risikoen. Så her har vi et eksempel med et selskap som produserer frokostblandinger. Og et spørsmål hvilken forretning er det dette selskapet er involvert i? A. Er det å produsere produkt på en effektiv måte og selge det for et overskudd? Eller B. Spekulerer selskapet på prisen på sukker, hvete og andre innsatsfaktorer for å lage dette produktet? Og svaret begge. Selskapet driver med begge deler. Så selskapet velger å produsere frokostblandinger og er i dette forretningsområdet og ønsker å produsere et produkt så effektivt som måte og så effektivt som mulig for å tjene et overskudd som kan gå til eierne. Og når selskapet gjør det, så blir det involvert i spekuleringer. For de må bestemme seg for når skal de kjøpe sukker? Skal de kjøpe sukker nå og lagre det? Eller skal de kjøpe det i fremtiden? Og prisen på sukker og hvete og alle innsatsfaktorene varierer. Så de må spekulere på prisen. Det en del av forretningen. Så de velger å gjøre A, men på grunn av at de har valgt A, eller valgt å være dette forretningsområdet, så blir de eksponert mot markedsprisrisiko. Så prisen på råvarer, det markedsprisrisiko her. Så her snakk om markedsrisiko. Men selskapet kan eliminere den andre her, den eksponeringen mot prisen på innsatsfaktorene, gjennom risikostyring. Og det ikke bare disse innsatsfaktorene, men noen selskaper produserer også en vare som selges i et annet marked, og hvor prisen på denne varen vil variere. Så det eksponert mot prisrisiko, markedsrisiko, ulike markeder. Både innsatsfaktormarkedet og markedet for den varen de selger i. Så her er det ulike kilder til markedsrisiko, og vi skal se litt på hvordan selskapet kan eliminere denne type risiko. Så vi veldig fokusert her nå på én type risiko, og det vi ser på nå også relevant for valutarisiko og renterisiko, men vi fokuserer nå på markedsrisiko, prisen på innsatsfaktorene og varen de produserer og selger til et annet marked. Så risikostyring eller hedging, det noen sentrale prinsipper som skal gå gjennom. Så hensikten å finne et annet instrument som reduserer risikoen som selskapet har mot en bestemt risiko. Så kan ha for eksempel et oljeselskap eller et flyselskap, og de eksponert mot oljeprisrisiko. Så her snakker vi om oljeprisrisiko som markedsrisiko. Oljeselskapet produserer olje og selger det i et marked, og inntektene de får inn vil være avhengig av nivået og variasjonen i oljeprisen. Så de har et produkt som selger et marked med høy prisusikkerhet. Flyselskapet på andre side kjøper olje. Så de har det som en innsatsfaktor som produserer kostnadene, som påvirker kostnadene og variasjon i kostnadene til flyselskapet. Så vi har to typer selskaper som eksponert med oljeprisen, men oljeselskapet der eksponeringen på inntektssiden, mens flyselskapet så eksponeringen på kostnadssiden. Så vi har to ulike eksponeringer. Og variasjonen i oljeprisen vil påvirke overskuddet. Så vi kan tenke oss at overskuddet varierer med oljeprisen, både for flyselskapet og for oljeselskapet. Så den grønne figuren her viser variasjonen eller usikkerheten i
overskuddet når selskapet ikke driver med risikostyring. Og så tenker vi oss at de kan kjøpe et instrument i tillegg som kan redusere risikoen. Måten de gjør det på å kjøpe et instrument med motsatt eksponering. Jeg skal se litt på det. Så den blå kurven den viser overskuddet til selskapet og hvordan den varierer med risikostyring. Så her har selskapet aktivt gått inn og prøvd å styre risikoen. Her ser vi at fluktuasjonene i den blå kurven lavere enn den grønne kurven. Så med risikostyring så vil overskuddet fluktuere mindre over tid. Her tegner vi en kurve for, som viser eksponeringen til overskuddet til et oljeselskap mot oljeprisen. Så langs x-aksen så har vi ulike utfall for oljeprisen i fremtiden, så det ligner litt på som payoff-diagram for opsjoner. Bare her ser vi at overskuddet er symmetrisk, og hvis oljeprisen er høy, så overskuddet er høyt. Faller oljeprisen, så blir overskuddet lavere, og til slutt kan overskuddet gå i minus, og de kan ha et underskudd. Veldig lave oljepriser. Så det er eksponeringen selskapet har allerede. Og så er spørsmålet, hva kan de gjøre for å redusere den risikoen? Hvordan kan denne kurven bli mindre påvirket av endringen i oljeprisen? Kan vi flate denne kurven ut? Kan vi fjerne nedsiderisikoen og så videre? Så det her kalles nedsiderisikoen. Det at selskapet går med underskudd. Det er noe ledelsen ikke vil ha, for det kan føre, hvis det skjer over lengre tid, så kan det føre til at selskapet går konkurs. Så det her er noe ledelsen i selskapet er redd for. Så har vi motsatt eksponering for et flyselskap. Her kjøper de olje, og det er en kostnad. Og jo høyere oljeprisen er, jo høyere kostnaden, jo lavere er resultatet, og vi kan faktisk ha underskudd hvis oljeprisen er for høy. Og så faller oljeprisen, og da reduseres kostnadene, og overskuddet til et flyselskap øker. Så de har motsatt eksponering til oljeprisen, som vises ved den figuren her. Så går vi oss tilbake til det oljeselskapet og ser hva kan vi gjøre for å fjerne risikoen, styre risikoen, eller redusere den, eller fjerne den helt. Og hvis vi ser på den brune linjen her, så er det et separat instrument. Vi skal se litt på hva det kan være, men det er et instrument som har en motsatt eksponering. Så når du kjøper det instrumentet her, så taper du penger når oljeprisen er høy, og du tjener penger når oljeprisen er lav. Det er motsatt av overskuddet, eksponeringen av oljeselskapet mot oljeprisen, og det effekten den har på overskuddet. Så vi har motsatt, og det er det som er det viktige prinsippet hedging. Vi må velge et instrument som har motsatt fortegn. Så den brune linjen her viser overskuddet til hedging-instrumentet, risikostyringsinstrumentet. Og når vi kombinerer både den blå linjen og den brune linjen, så får vi den røde linja. Da får vi et overskudd som ikke er avhengig av oljeprisen. Så uansett hva oljeprisen er, så er overskuddet låst inn. Det er konstant. Og det her er det vi kaller, eller det er det som er det viktige resultatet av hedging. Hvis vi får til en perfekt hedge her, så fjerner vi all eksponering mot oljeprisen. Så ser vi på flyselskapet. Overskuddet til flyselskapet er negativt korrelert med oljeprisen. Og for å fjerne denne nedsiderisikoen, eller flate ut kurven, så må vi velge et instrument som har motsatt eksponering mot oljeprisen. Så her ser vi noe som et instrument som, hvor overskuddet på dette instrumentet øker med økende oljepris. Og en taper penger med lav oljepris. Så helt motsatt eksponering. Og det kalles hedging-instrument det også. Og når vi kombinerer eksponeringen selskapet har, hvis vi kombinerer eksponeringen flyselskapet har allerede mot oljeprisen, den blå linja, med overskuddet fra dette hedging-instrumentet, som er motsatt eksponering,
så sitter vi igjen med den røde linja, og det overskuddet til et selskap som risikostyrer med et sånt instrument, og det viser at overskuddet til selskapet uavhengig av oljeprisen. Så uansett hvor høy eller lav oljeprisen så vil ikke overskuddet bli påvirket av oljeprisen. Så her har vi fjernet eksponeringen mot oljepris. Så vi har fjernet oljeprisrisikoen i overskuddet. Så hva slags instrumenter kan vi bruke for å gjøre disse tingene? Hvilket instrument vil gi en sånn eksponering, som en eksempel med oljeselskapet? Og hvilket instrument vil gi en sånn eksponering? Og svaret at vi kan bruke terminkontrakter. Terminkontrakter, forwardkontrakter eller futureskontrakter. Det har ikke noen norske navn. Det heter forwardkontrakter og futureskontrakter også på norsk. Futures og forwardkontrakter er veldig lik. Vi skal behandle de helt likt i det kurset her, med unntak av en liten tabell som skal vise senere. Det et par slides som viser forskjellen på en forward- og futureskontrakt. Ellers er de helt like. Og vi kaller de for terminkontrakter på norsk, som felles betegnelse for de to. En forkontrakt er en avtale eller en kontrakt til å kjøpe eller selge en underliggende eiendel til en bestemt pris på et bestemt tidspunkt. Så dette ligner veldig mye på definisjonen på en opsjon, men det en sentral forskjell, og det har med at en opsjon, der hadde du en rett, men ikke en plikt, så du kan velge å utøve opsjonen. Så hvis det lønnsomt å utøve en opsjon, så gjør du det. Hvis det ulønnsomt, så gjør du det ikke. Og da fikk vi denne maksfunksjonen, som viser at overskuddet fra, eller payoffen fra en opsjon, var lik det høyeste av forskjellen mellom spotpris i fremtiden og utøvelsesprisen, kontraktsprisen, og null. Og den vil alltid være positiv. Med en forward- eller futureskontrakt, så har du ikke lenger en rett, du har en plikt. Så inngår du denne kontrakten, så må du kjøpe eller selge til en bestemt pris, til et bestemt tidspunkt. Så du må kjøpe eller selge den aksjen på en bestemt tidspunkt i fremtiden, til en bestemt pris vi bestemmer i dag. Så det vil si at om markedet går mot deg, og du vil tape penger på denne kontrakten, så vil du tape. Du kan ikke bestemme deg for å ikke tape eller ikke, du vil tape. Så hvis prisen på oljen går ned, og du har dette instrumentet her, så vil du gå på tap. Så det forskjellen på en forward futures og en opsjonskontrakt. Så har vi spotkontrakt, som rett og slett er en avtale til å kjøpe eller selge en eiendel i dag, så med umiddelbart kjøp eller salg. Så en fremtidig spot er når du kjøper eller selger en aksje eller olje eller noe sånt i fremtiden, og hvor du får varen med en gang. Mens en forward kontrakt, eller futures kontrakt, da inngår en avtale i dag, men du får varen et eller annet tidspunkt i fremtiden. Futures-kontrakt, nesten helt likt som i forward, men det noen forskjeller. Her tre forskjeller, og så en hel tabell også med noen andre forskjeller. Men i alle fall, futures-kontrakter standardiserte, det vil si at når du inngår en sånn kontrakt, så det veldig sånn spesifiserte elementer i disse kontraktene, og de felles for mange kontrakter. Så det noen ting som varierer, sånn leveringstidspunkt og når du skal levere og så videre. Men det en del fysiske ting knyttet til for eksempel olje som standardiserte. Så futureskontrakter standardiserte kontrakter, og de handles på en børs. Forward kontrakter, de handles stort sett bilateralt. Så det vil si at det to parter som går sammen, og så inngår de en forward-kontrakt.
Og så er det ikke alltid standardiserte, de kan variere, så de kan være skreddersydde. Så det er mer fleksibilitet forward-kontrakter. Noen type forward-kontrakter er mer standardiserte enn andre. Og en viktig del av futures-handel er såkalt market clearing, eller sånn oppgjørssentral som sørger for å redusere risikoen i disse instrumentene. For hvis du inngår en futures-kontrakt, så vil det alltid være en motpart. Og hvis denne motparten, markedet går mot denne motparten, så vil det gå i din fordel. Så du vil kunne tjene masse penger, men motparten vil tape mye penger. Og det er en viss sannsynlighet for at motparten ikke vil kunne overholde sine forpliktelser og gi deg de pengene motparten skylder deg, og eventuelt gå konkurs, og da får du ikke pengene dine. En sånn oppgjørssentral, market clearing-mekanisme, hensikten der er å sikre at det ikke skjer. Så her gjør man daglige vurderinger av gevinst og tap, så hvis du er i ferd med å tape på en kontrakt, så må du betale inn penger hele tiden til en børs, så de samler på det, og du får det tilbake hvis du tjener penger. Og hensikten her er at hvis motparten går konkurs, så har du sikret pengene dine. Så det er en sånn risikostyringselement som er innbakt i handel med futures, og det finnes ikke på samme måte med forward-kontrakter. Det er litt avhengig av kontrakten, men typisk så vil ikke finne det i forward-kontrakter. Man kan avslutte en futures-kontrakt enten finansielt eller fysisk. Det vil si finansielt, da er det oppgjør i kontanter, så hvis du har tjent penger på en kontrakt, så får du penger. Fysisk betyr at hvis du har inngått en kontrakt for å kjøpe olje, så vil du motta olje. Så du må ta imot oljen fysisk, og ikke finansielt. Her er en tabell som viser noen forskjeller mellom forward- og futures-kontrakter, og de fleste her har vi gått gjennom allerede. Og så har vi også payoff på forward-kontrakter og futures-kontrakter. Og de ser sånn ut, og det er rett og slett bare de brune linjene her. De bare beskriver hvordan de ser ut. Og det er veldig enkle. En payoff, det vil si en gevinst eller tap, det vil si kontantstrømmen. Hvis du inngår en forward-kontrakt for å kjøpe underliggende, så en long forward, da inngår du en kontrakt for å kjøpe for eksempel en aksje på et bestemt tidspunkt eller bestemt pris i fremtiden. Og den prisen du inngår kontrakten på er F. Den bare skriver F, så det er en pris vi vet på forhånd. Så i dag vet vi hvilken pris vi skal kjøpe en aksje for i fremtiden. ST er prisen i markedet på det tidspunktet. Du skal kjøpe aksjen til den prisen F. Så hvis S, markedsprisen, er høyere enn den kontraktsprisen, så har du en gevinst. Mens hvis markedsprisen faller under den kontraktsprisen, så har du et tap. For da kunne du egentlig, hvis du ikke hadde inngått denne kontrakten, så kunne du kjøpt aksjen til mye lavere pris enn den kontraktsprisen. Så da vil du ha tap. Hvis du inngår en kontrakt for å selge noe i fremtiden, så er det samme type payoff, men med motsatt fortegn. Vi bare snur F og S her. Så hvis du inngår en kontrakt, en short kontrakt, det vil si at du inngår en short forward for å selge en aksje i fremtiden, så hvis aksjekursen i markedet er lav, så har du avtalt å selge til en høy pris, som er høyere enn den lave markedsprisen, så da vil du ha en gevinst. Hvis du har avtalt å selge til en viss pris, og markedsprisen er mye høyere, så har du jo tapt. For i stedet for å inngå den kontrakten, så kunne du bare følt spotmarkedet og solgt til en høyere pris i markedet, S. Og da vil du ha tap. Så F er kontraktsprisen, og S er markedsprisen. Og forskjellen mellom det er gevinst eller tap, og avhengig av om du kjøper eller selger underliggende, så
så vil det påvirke hvordan du beregner eller fortegner på denne payoff-funksjonen her. Ja, så long og short har vi diskutert tidligere. Så her er kontantstrømmene for en long forward og en short forward, eller long forward kontrakt først, og så en short forward etter hvert. Så en long forward, da inngår det en kontrakt i dag, og forskjellen her er med dette og opsjoner at du ikke betaler noe i dag, så det ikke noe betaling for en opsjonspremie i dag, men i fremtiden så vil du ha denne payoffen her. Og sammen med short forward, payoffen skjer i fremtiden på et bestemt tidspunkt i fremtiden, så ikke noe kontantstrøm i dag å tenke på. Og når vi bare tegner disse to payoffene her, så vi tegner payoffen til en long forward som en funksjon av markedsprisen, så får vi en sånn figur. Og tegner en short forward, så får vi en sånn figur. Og det er akkurat det samme som de brune linjene. Så forward-kontrakter eller futures-kontrakter kan brukes som hedging-instrumenter. Så hvis vi går tilbake til oljeselskapet, så hadde vi den eksponeringen i den blå kurven. Det vi er ute etter nå er den brune kurven, og spørsmålet hva slags kontrakt er dette. Og så går vi til flyselskapet. Her er blå linje var eksponeringen. For å fjerne den risikoen, så måtte vi ta et instrument som hadde motsatt fortegn, den brune linjen her som peker oppover. Og nå kan vi gå til den figuren her, og så kan vi si noe om hvilket type instrument vi kan bruke for å hedge. Så når det gjelder flyselskapet, så var vi ute etter en sånn eksponering. Så hvis vi skal hedge, hvis oljeselskapet skal hedge sin eksponering med oljeprisen, så kan vi bruke en short forward. Det vil si at det inngår en kontrakt for å selge olje i fremtiden. Og så har vi flyselskapet. Hedging-instrumentet vi var ute etter der så sånn ut. Og det er en long forward eller en long futures. Så et flyselskap, hvis de ønsker å styre risikoen sin mot oljeprisen, så kan de inngå en long forward-kontrakt. Det vil si at de inngår en kontrakt for å kjøpe olje i fremtiden til en bestemt pris. Så her er resultatet, som jeg nettopp sa. Dette er en short forward eller futures for oljeselskapet, og for flyselskapet så har vi en long forward eller futures kontrakt, som vi kombinerer med den eksponering vi har allerede. Og så går det an å bruke opsjoner i tillegg, så det er ikke bare sånne forward eller futures kontrakter vi kan bruke for å styre eksponering mot oljeprisrisiko. Vi kan også bruke opsjoner. Og da vil resultatet se litt annerledes ut, men det er mye av det samme effekten. Så her har vi et oljeselskap. De har en sånn eksponering mot oljeprisen, oljeprisen langs x-aksen, overskuddet eller inntekten her. Så det er det samme som vi har vist tidligere. Så her er en olje, en opsjon mot olje. Eller opsjon på olje, sånn salgsopsjon på olje, og den ser sånn ut. Så det er lignende det vi så på når det gjelder aksjer. Vi har en eksponering mot prisen på underliggende langs x-aksen, så her er prisen på olje, og her er payoffen til opsjonen, som varierer med prisen på oljen. Så når oljeprisen faller, så vil en opsjon på olje, en salgsopsjon på olje, den vil stige i verdi. Og hvis vi kombinerer de to figurene, så den blå, som er eksponeringen oljeselskapet har mot oljeprisen, og en salgsopsjon, så får vi en kombinasjon som ser sånn ut, som den lysegule linjen her, og det ser ut som en kjøpsopsjon. Så kombinasjonen av den eksponeringen oljeselskapet har allerede med en salgsopsjon gir faktisk en, det vi kaller en syntetisk kjøpsopsjon.
skal se litt på det etter hvert her. Så kan du også hedge med futures-kontrakter. Det har vi nettopp gått gjennom. Så det er her har vi et en bonde som er eksponert mot prisen på det bonden produserer, hvete. Så når prisen på hvete øker, så øker overskuddet til bonden. Her er et instrument som kan brukes for å redusere den risikoen, en short futures kontrakt. Og når prisen på hveten øker, så taper en penger på den kontrakten. Når prisen synker, så tjener det penger på hveten. Så det er motsatt eksponering fra det bonden har allerede. Og når du kombinerer de to, så får du en flat kurve. Og denne bonden er ikke lenger eksponert mot prisen på hvete. Så nå skal jeg gå igjennom et eksempel med et oljeselskap, og så vise hvordan vi kan regne ut overskuddet med ulike typer hedging-instrumenter, så både futures-kontrakter, forward-kontrakter og opsjoner. Så vi har et oljeselskap som er eksponert mot oljeprisrisiko, og så skal dette oljeselskapet hedge med forward-kontrakter, og så skal dette selskapet hedge med opsjoner, og så skal vi se resultatet på overskuddet til dette selskapet. Så vi har et oljeselskap, som sagt, så dette skal produsere 100 000 fat olje over det neste året, men vi for enkelhets skyld så antar vi at all produksjon og alt salget skjer om ett år. Nøyaktig på ett, om ett år. Og når de selger denne oljen i markedet, så vil de få markedsprisen på produktet. Dagens oljepris er 40,5 dollar per fat. Og selskapet håper at prisen på olje vil øke i løpet av året, for da vil de ha høyere overskudd, men de kan også risikere at oljeprisen faller, og da vil de tape. Og hvis oljeprisen faller langt nok, så vil selskapet gå med underskudd og eventuelt konkurs. Og her får vi vite en del kostnader, faste og variable kostnader. Vi har fått vite hva dagens oljepris er, 40,5, og så er det en del produksjonskostnader, faste på 33 og variable på 5 dollar per fat. Og de faste må betales uavhengig av oljeprisen. Så kan vi se litt på hva er overskuddet til dette selskapet. Og vi ser bort fra risikostyring. Så lager vi oss noen prisscenarier. Vi later som at prisen varierer fra 35 til 50. Vi vet ikke hva oljeprisen om ett år er, men la oss si at den varierer mellom 35 og 50 dollar per fat. Så da lager vi oss noen priser med 5 dollar i intervall, så ser vi hva som skjer med overskuddet til oljeselskapet. For å regne ut overskuddet så er det relativt enkelt. Vi tar inntektene minus de faste kostnadene minus de variable, og så finner vi overskuddet. Og det er per fat. Så hvis vi skulle funnet hele overskuddet i dollar, så må vi gange overskuddet per fat med antall fat som var 100 000. Og det vi ser her er at både de faste kostnadene og variable kostnadene er konstante uavhengig av oljeprisen, så de er ikke avhengig av oljeprisen. Og så ser vi på overskuddet, det er avhengig av oljeprisen. Så når oljeprisen er 35, så går selskapet med underskudd. Og overskuddet øker med økende oljepris. Så når oljeprisen er 50, så tjener selskapet 12 dollar per fat. Så her ser vi at det er en risiko. Hvis vi hadde tegnet det her, så hadde vi sett noe. Da hadde vi fått en sånn blå linje. Så det vi rett og slett er regnet ut, de tallene som ligger bak en sånn blå linje. Så
Og det som kanskje det som bekymrer ledelsen det her, underskuddet. Og hvis prisen faller enda mer, så kan underskuddet bli høyere. Så hva kan selskapet gjøre for å fjerne risikoen eksponering mot oljeprisen? Det noe selskapet kan gjøre for å gjøre sånn at overskuddet uavhengig av oljeprisen? Og som vi nettopp lærte, så kan selskapet bruke forward eller futures kontrakter. Så de kan inngå en short forward kontrakt, det vil si en forward kontrakt for å selge noe, i dette tilfellet olje, om ett år, og til en bestemt pris. Og jeg får vite at den forward eller futures kontrakten 42. Så da snakker vi om, jeg skal bare gå tilbake til en payoff funksjonen. Så den den prisen her bestemmer vi i dag, og den får vi oppgitt 42. Så selskapet kan inngå en kontrakt for å selge olje om ett år til 42. Så F 42. Det vi ikke vet S, ST. Det vet vi ikke i fremtiden. Så det vi har gjort å lage oss noen scenarier, noen ulike utfall for prisen. Så det her S. Vi vet ikke hva den er ukjent. Og så lager vi et utfallsrom for å fange opp usikkerheten i prisen. Også i dette så bestemmer selskapet seg for å inngå en short forward for å hedge eller styre eksponering mot oljepris. Og spørsmålet hva det sikrede overskuddet? Og svaret, korte svaret at vi rett og slett tar forprisen minus faste kostnader minus variable kostnader. Og den er lik et overskudd som uavhengig av oljeprisen. Vi skal regne litt på det for å vise at det tilfelle. Så vi ser, hvis vi bare gjør det, vi har låst inn prisen til 42, og så bare trekker vi fra variable kostnader og faste kostnader, så får vi et overskudd på $4 per fat. Den tabellen her viser akkurat det samme, bare at det delt litt opp. For å gjøre det mer pedagogisk. Så igjen så har vi ulike prisscenarier for oljeprisen. Vi har faste kostnader som uavhengig av oljeprisen. Og vi har variable kostnader som også uavhengig av oljeprisen. Hvis vi summerer dette, så får vi overskuddet til dette oljeselskapet. Det usikrede overskuddet. Hvor de ikke har gjort noen form for prissikring. Og så kombinerer vi med en short forward. Så de tre første kolonnene her den blå linja. Mens den fjerde kolonnen den brune linja. Så vi regner ut overskuddet på disse to elementene. Selskapet som den blå linja. Overskuddet til selskapet hvis de ikke gjør noen ting. Og så regner vi ut overskuddet på en short forward kontrakt, eller payoffen. Her bruker vi payoff-funksjonen. Som vi husker, den var på en short forward, så var den Jeg har valgt denne kontrakten her. Så den lik forward-prisen minus markedsprisen. Så F minus S og S her, akkurat samme som i første kolonne. Så vi tar den kontraktsprisen F som vi avtalte til 42, så selskapet inngikk en kontrakt for å selge olje i fremtiden om ett år til 42. Så den konstant, uavhengig av pris, og så legger vi inn prisen i markedet. Så jeg viser gevinsten eller tapet på forkontrakten. Og her ser vi at jo lavere oljeprisen jo høyere gevinsten. Og hvis oljeprisen høy, så det tap. Og det den brune linja som vi så. Så den går i motsatt retning. Så overskuddet til oljeselskapet vil øke med økende oljepris hvis de ikke gjør noen ting. Så har vi et instrument som
har motsatt fortegn, som vil tape jo høyere oljepris. Og når vi kombinerer de to, overskuddet her med fjerde kolonne, så får vi overskuddet til selskapet når de har sikret, som er en kombinasjon av det de hadde fra før uten noe sikring, pluss gevinsttap på sikringsinstrumentet. Så overskudd, hvis vi tar oljepris på 35, så ville selskapet tapt $3 per fat hvis de ikke gjorde noen ting. Og så kombinerer vi med overskuddet på, eller gevinsttap på forkontrakten, som 7. Når vi gjør det, så får vi et overskudd, et sikret overskudd på 4. Og vi får samme overskudd uavhengig hva oljeprisen er. Vi ser at overskuddet på selskapet uten noen form for sikring øker med økende oljepris, og forkontrakten har motsatt fortegn. Og når vi summerer de, så får vi et fast overskudd, som er konstant og som er uavhengig av oljeprisen. Så her har vi klart å sikre overskuddet til selskapet mot oljeprisrisiko. Så de første tre kolonnene er usikret overskudd, og så har vi den fjerde kolonnen som er overskudd, tap på sikringsinstrumentet, og så har vi sikret overskudd i den femte kolonnen. Så det var en forward eller futures kontrakt. Så uansett om vi bruker forward eller futures kontrakt, så ville vi fått samme resultat. Så det var forward futures kontrakter, terminkontrakter. Det en måte å sikre på. Og så har vi en annen måte. Vi kan faktisk bruke opsjonskontrakter som vi gikk gjennom i kapittel 23. Og hvorfor skal vi bruke opsjoner i stedet for futures eller forward? For her, vi så jo at vi klarte å fjerne hele risikoen. Men av og til så vil ikke ønske kanskje å fjerne hele risikoen. De vil kanskje ønske å beholde deler av risikoen. Oppsiden. Så hvis oljeprisen går opp, så vil du kanskje ønske å delta i den oppgangen. Og det du er mest redd for er nedgangen, så prøv å unngå den. Er det en måte å hedge på, som sikrer at du får delta, at oljeselskapet får delta i prisoppgang, og samtidig unngå et underskudd hvis oljeprisen synker? Og svaret er ja, da kan vi bruke en opsjonskontrakt. Så en nedside med forward futures kontrakter er at du taper denne oppsiden, du gir fra deg oppsiden. Så hvis oljeselskapet hedger 100% med en futures eller forward kontrakt, og de klarer det, så vil ikke selskapet tjene mer penger hvis oljeprisen går opp. Så uansett hva oljeprisen er, så vil selskapet kun motta $42 og et flatt overskudd på 4. Men hvis vi kombinerer den eksponeringen oljeselskap har allerede med en salgsopsjon, så vil vi kunne fjerne nedsiden på eksponeringen oljeselskapet har mot oljeprisen. Og vi skal se på det, hvordan vi gjør det. Så vi skal kombinere eksponeringen, den blå linja, med en salgsopsjon. Så dette eksempelet her er rett og slett det samme som det eksempelet her med PMX. Så her har vi et oljeselskap som har den eksponeringen, kombinerer det med en salgsopsjon. Og det vi skal gå gjennom nå er rett og slett detaljene i dette eksempelet her. Ikke akkurat det eksempelet, men et tilsvarende eksempel. Ja, så vi kjøper en, eller selskapet kjøper en salgsopsjon i tillegg til den eksponeringen de har fra før. Og utøvelsesprisen er 42, akkurat samme som forprisen. Og her får vi vite at opsjonsprisen er $0,877 per fat. Denne prisen må selskapet betale i dag, ett år før payoffen kommer. Og så siden vi har payoffen som kommer om et år, og opsjonspremie som kommer i dag, så kan vi ikke trekke
de fra hverandre for å finne et overskudd. Vi bør flytte verdien av opsjonen frem i tid, som jeg nevnte sist, og da bruker vi rente. Så hvis vi bare ganger med rente, enten en eksponentiell eller kontinuerlig rente, eller vi tar rett og slett 0,82727 ganger med 1 pluss rente, så vil vi få en verdi på, verdien på den opsjonen i fremtiden, når opsjonen utøves. Og den opsjonen her vi betalt for i dag, så det et kjent beløp, så det rett og slett bare å justere det med bankrente eller risikofri rente i et år. Så vi øker prisen med renta. Denne kostnaden kan vi trekke fra på payoffen for å regne ut overskuddet eller profitten på denne opsjonskontrakten. Så det eksempelet vi går gjennom nå, eller det med opsjoner, ligner på det med vi nettopp gikk gjennom med forward eller futures kontrakt, bare at vi har med et ekstra element som prisen på opsjonen. Som vi husker her, så betaler vi ingenting for en forward eller futures kontrakt når vi inngår den. Det eneste vi har gevinst eller tap i fremtiden. En opsjon, husker dere, da betalte vi C0 for en call-opsjon, eller betalte P0 for en salgsopsjon. Så for en put-opsjon så må vi ha med det P0-elementet her, den prisen der. Og det må vi ha med i beregningene og beregne sikre overskudd. Ok? Så her er resultatet. De tre første kolonnene er lik, så det viser overskuddet til oljeselskapet hvis det ikke gjør noen ting. Og så kombinerer vi denne eksponeringen, det vil si den blå linja, med en salgsopsjon. Så det er ikke den brune linja som viste en short forward. Nå har vi en long put-opsjon. Vi kjøper en salgsopsjon. Og den fjerde kolonna viser profitten fra denne opsjonen om ett år. Så alle de tallene her er om ett år, og den er avhengig av oljeprisen. Så det som er først her er den payoff-funksjonen, og vi har en salgsopsjon. Så husker vi at payoffen, det var lik det høyeste av utøvelsesprisen, som var 42, minus spotprisen, som er avhengig av utfallet, og høyeste av det er 0. Og så, det viser bare payoffen ved forfallstidspunktet, det vil si om ett år, så vi har kjøpt en opsjon som varer ett år, og vi må utøve om ett år. Og så må vi ta med det vi betalte kostnaden. Så den første biten her er payoffen, trekker vi fra opsjonspremien, så får vi profitten. Og hvis vi gjør det, så finner vi at når oljeprisen er lav, så får vi en gevinst, eller profit, på salgsopsjonen alene på 6,079 dollar per fat. Og så kan vi kombinere den gevinsten fra opsjonen på usikret gevinst, for å finne gevinsten til oljeselskapet som risikostyrer med en salgsopsjon. Og så kan vi gjøre det for alle oljeprisene. Her ser vi at verdien av, eller payoffen fra salgsopsjonen, øker jo lavere oljeprisen er. Så det som er inni her, øker med lavere oljepris. Så her er en positiv. Når oljeprisen er høy, når markedsprisen er 50, så er den høyere enn utøvelsesprisen, og da vil vi ikke utøve denne salgsopsjonen. Og da er verdien null. Men det er også gevinsten oljeselskapet har høyere, det usikre gevinsten. For da er oljeprisen høy i forhold til kostnadene, og da er de høy. Så når vi kombinerer disse to instrumentene, eller dette instrumentet, salgsopsjonen med usikre gevinsten, så får vi en sånn utvikling i overskuddet. Og her ser vi det er positivt, så selv med lave oljeprisen så har vi et positivt overskudd. Så her klarte vi å unngå nedsiden
det vil si et tap, ved å inngå en sånn salgsopsjon. Vi kan tegne disse figurene. Så den blå linjen her det samme som vi hadde fra før. Det var den usikre gevinsten, eller summen av de tre første kolonnene. Den røde linjen her profitten fra en salgsopsjon. Så når oljeprisen høy, så taper vi det vi har betalt for opsjonen. Det greit. Men når oljeprisen synker, så øker overskuddet, eller profitten fra denne salgsopsjonen. Det som interessant her, når vi kombinerer den blå linja og den røde linja, så den blå linja de tre første kolonnene, den røde linja den fjerde kolonna, og den svarte linja kombinasjonen, som summen av alle kolonnene. Og her ser vi at den får en helt annen profil. Her ser vi at den låst på et nivå på 3,079 opp til en viss oljepris, og så stiger den med oljeprisen. Så her har oljeselskapet klart å oppnå det det ønsker. Det ønsker å sikre seg mot nedsiden, så det her har fjernet nedsiderisikoen. Den overskuddet låst fast til et visst nivå. Og så hvis oljeprisen går opp over et eller annet $42 eller en sånn, så stiger overskuddet. Så her har selskapet klart å få i pose og i sekk. De har klart å få delta i overskuddet når oljeprisen går opp, og de sikrer overskuddet, eller nedsiden til overskuddet. Og det høres for godt ut til å være sant, men det kommer til en pris. Så hvis du hadde selskapet sikret med kun en forward-kontrakt, så hadde vi fått overskuddet lik den blå linja. Sikre selskapet med en salgsopsjon i stedet, så får du den røde linja overskuddet. Og det en forskjell mellom blå og røde linja hvis oljeprisen lav. Hvis oljeprisen lav, så ville selskapet hatt det bedre hvis du brukte en forward- eller futures-kontrakt, den blå linja. Men hvis oljeprisen høy, så vil selskapet tjene mest på å ha en salgsopsjon. Med hvilken som best av disse to alternativene, å hedge med forward-kontrakt eller med en salgsopsjon, det ikke veldig tydelig. Det sånn fordeler og ulemper. Det litt avhengig av markedssynet til dette selskapet. Så den blå viser det her, hvor vi kombinerer med en short forward, og den røde viser det her, hvor vi kombinerer usikre gevinsten med en salgsopsjon. Så rød og blå to forskjellige case. En med forkontrakt, så kombinerer den blå med den røde. Så den blå selskapet som det allerede, uten noen form for prissikring. Så et oljeselskap som ikke driver med noe som helst form for risikostyring mot oljeprisen, vil ha et overskudd som varierer med oljeprisen, den blå linja. Hvis dette selskapet inngår noen salgsopsjoner, kjøper noen salgsopsjoner, så kjøper de den røde. Så da vil de kombinere den røde med den eksponeringen de har fra før. Så da har de to ulike eksponeringer, og når du summerer disse eksponeringene sammen, så får du den svarte linja. Så det det som i den tabellen her. Så dette den blå, dette den røde, og dette blir den svarte, vel ikke det? Jo. Det blir den svarte.